litt overveldende at det er så mange som har lyst til å være med og avduke denne minneplaketten på Ruth Meier. Og hvem var nå Ruth Meier? Hun var en jødisk ung dame som kom fra Østerrike. Hun var flyktning. Hun kom hit fra Wien til Lillestrøm i slutten av januar 1939. Og grunnen til at hun kom akkurat hit var at hennes far hadde truffet telegrafbetjent Arne Strøm på en internasjonal kongress noe tid i forveien og bedt om hjelp til å få datteren hans hit til få datteren hans ut av Østerrike, som da var overtatt av naziveldet. Så hun kom hit og bosatte seg i denne bygningen sammen med familien Strøm. De hadde leilighet, står det, to etasjer over telegrafstasjonen. Og vi vet at Ruths rom må ha vært helt på motsatt side av dette. Og det vet vi fordi hun tegna utsikten fra værelset sitt. En tegning hun sendte i et brev til søsteren, som var flyktning i England. Og Ruth Meier var i det hele tatt en flittig brevskriver, og hun skrev dagbok hele livet, fra hun var 12 år til like før hun døde. Og hun er jo av den grunn ofte omtalt som Norges Anne Frank. Og det er fra disse brevene og dagbøkene som er bevart, og som ble utgitt av Jan-Erik Vold i en bok for noen år siden. Og det er derfra vi kjenner litt til livet hennes her i Lillestrøm. Det var gjennom dikteren Gunvor Hofmo, som jeg, og vi, Kristina Lindgren, som er her et eller annet sted, som deler ut lys, har jobbet i mange år med et prosjekt som heter Nattens Lys, og som har Gunvor Hofmos poesi som fundament. Og det var slik jeg ble kjent med Ruth Meier, hennes liv og hennes skjebne. Gunvor Hofmo, hun ble som en venn for meg i dette livet, da jeg leste hennes dikt på Skien bibliotek da jeg var ungdom. Jeg følte meg gjenkjent, og det kunne bli sett gjennom andres betraktelser av verden. Og slik ble også Ruth Meier en venn for livet for Gunvor Hofmo. En venn og en man elsker mistet Gunvor Hofmo. Kan man tåle å miste et menneske man elsker? Jeg er så redd for dette selv. Det opplever en sorg som kanskje aldri går over. Gunvor glemmer aldri Ruth. Hennes evige sorg blir hennes kunstneriske materiale. Hun forvalter minnet, sorgen, og forvandler den til kunst, til kraft, til skjønnhet.